Hvis jeg går på sykehuset, eller? Jeg har lyst på blod. Ja, men jeg har jo masse bloodbags i backpacken min. Ja, jeg trenger en morfin også. Noen interaktiv morfin. Ja, men jeg har jo det. Oi, rett utenfor! Nett. Han traff meg. Jeg ligger nede 5000 blod. Trenger noen til kommer. Å beskytte meg. Jeg kommer. Hvor er du da? Jeg ligger rett i mellom Ajaxa. Jeg ser deg. Kom igjen og slå meg. Jeg blør. Jeg må løpe bak litt. Nå ta sommeren som slår på meg. Faen, hva skjer nå? Han bare, hva skjer jeg? Han har faen meg skadet. Hvor er han da? Rett utenfor. Vi må ta zombiene. Ja, jeg prøver. Jeg må bare... Nei, han er inne her, sammen med. Jeg har tatt den. Bra. Jeg kommer og hjelper deg med zombie. Nei, hvem er som skyter nå? Jeg skyter. Du trodde Tim traff meg. Vent da, en tils. Døra hvis ikke noen dekker meg. Men det er en ledig gulv her også. Pass deg, en ledig gulv, Tim. Zombie. Jeg får ikke flette av meg. Det er siste sjanse til å... Patch opp, patch opp. Ta seg ut. Åh. Gi blod. Jeg dekker. Han hadde SV-video. Hadde? Takk. Jeg er operativ. Han har ikke SV-ammo. Nå skal vi opp på sykehustaket og få 5 minutter, ass. Fordi nå må alle ha blod. Nei, nå... Blir faen slått. Fra øst og vest der. Kom ut bak. Nei, helvete. Det er 7000 blod, men... Lol. Faen, så mange folk der nede i bakken der, da! Ja, det er... Ja, bare... Get out. Vi stikker opp på sykehuset. Nei, vent da! Hvem er det som trenger blod, da? Nei, det tror jeg aldri gjør. Jeg kan fikse bare... Zombier bak der. Jeg har 2 bloodbags i backpacken min nå. Ja, jeg har 1. Noen som trenger blod. Totte. Jeg må fin med en gang. 8. Totte heter den. Han har bare SVD, men han har jo ikke noe ammo. Nei, faen, jeg! Lol, jeg fikk, når jeg drepte den, fikk jeg plukke opp shotgunnen hans. Så la jeg frem SVD-en min. Jeg synes det var rart, ja, sånn hadde shotgun. Ja, faen, hva er det som skjer? Det verste er at han faktisk spilte bra med den jævla fucker shotgunnen sin. Ja, han treffer jo alle.